skal starte å sykle litt lenger opp der. Du skal ha sykkelen opp i 25 km i timen. Maks av det som er lov på en elsykkel i Norge. Og så skal du bråstoppe der. Roy, det her kommer du til å få svi for noe så jævlig. Tre, to, en, go!